Okay, guys, Ole Rave here from Tourist Tours. As you can see behind me here, water are flooding. It's been crazy as weather conditions. We have stopped a lot of days, and the forecast is telling it's more to go. So hang on, guys, check it out. Yeah, as you can see here, water is flowing over its rims. That's thanks to good drainage system. You can see here, the water is taken away off the road and not creating a possible landslide here. So we are lucky to live in such a well-developed country. Others are not. So here is a safe place to come for tourists. Check it out, guys. And guys, as you can see here, this tour is also possible to combine with a bus tour. Get your family and friends together for the ultimate tourist experience. Just go to nature and pick the bus. And we'll carry on, guys. Check it out. Yeah, I think this is a nice shot for Christmas card season. It's right upon us. So check it out, guys. Amazing, amazing waterfall. Oh, look at this, huh? Nice. This place is called the Permission Path. Check it out, guys. Okay, when you arrive at the tour, remember to get useful. Remember to bring proper clothing. You can see here, it might get wet. You see here, it's water over its breads. Laying around here, not optimal because it's in the middle of the road. So, as you can see here, extreme weather conditions. And okay, guys, our journey is coming to a conclusion here. You can see the boats laying here. Okay, boom, we were up there. Check it out, guys. Now we are here with the Fjord Crew sailing boat, ready to make the check. And now we are here, and swish. Now we're up there. We are finally managed to cross the mountain here. So really happy for that, and we had a splendid tour so far. So let's check out the boat and make it ready for Fjord Tours coming up. Exclusive tours for tourists in the Fjord of Bergen. So hang along, guys, and check it out, and we will see what we get. Okay guys, we are now here in the middle of the wilderness. We are some sort of lost on the way down to the boat, so hopefully we'll find a sign of civilization. And whoa look at this tourist attraction. Look at this old badass building. Go inside, take amazing photos. You and your family here for the Christmas card. Whoa. Think about it, guys. Book a tour today. Guys, here you can see a great damage to the intersection here. In the middle of the road, the water is being played in the road. So please be aware, driving here with cars is not recommended, also bikes. Just to follow along. Check it out, guys. Okay, guys, everything will go here. We have to go this way. Check it out. Okay, guys, as you can see, we have reached the waters. Not far to go now to the Fjord Crew's sailing boat. It's quite an astonishing place, this as well. Nice water. We'll come back here another time to have a swim in the ocean and check it out, guys. See you soon. Check it out, guys. As you can see here, the storm well prepared with four ropes in the front, and they also have two ropes in the back. As you can see here,
not the tightest rope I've seen, but should do the trick. So we just brace yourself for the storm's coming, and hopefully I'm ready, and hopefully you guys enjoying this tour and want to book your own tour to have your ultimate tourist experience here. We were talking about making spring from the front to the back and back again, but it does not seem necessary. But you can see now it's very quiet and calm. It's only quiet and calm before the storm, so you know, guys, we'll see what happens. Bye-bye. And what do you say? Have a nice day, and take it away, Arel. We snakkes. Heyo. Hvordan går det med deg, tjukken? Bursdag i dag? Hæ? Bursdag i dag? Ja, har du bursdag i dag? Å, så fin. Ja, så fin. Du er så rar. Jeg skal bare sitte der og se rar ut. Jeg må legge deg ned da. Ja, du kan legge deg ned. Du har lov til det. Ligg ned. Skal du bare sitte og se på meg? Hæ? Skal du gå ut? Skal du gå ut? Skal du gå ut? Ikke det heller? Ok. Er du tjukke? Rullepølse? Hæ? Du, har du klemt halen din helt inn i stolen, så du, sofakroken, så du kan ikke vifte med halen lenger? Hæ? Åh, så fine. Ja, så fine. Åh, så fine. Tjukken. Ja, tjukken. Du er tjukken. Ja, du er tjukken. Ja, tjukken. Tjukken. Ja, du er så tjukk og fine. Ja. Ja, du er tjukk og fine. Mange babyer inne i magen din. Åh, jeg er så fine. Ja, så fine. Klokken er... unnskyld... Riktig god mandagsmorgen. Dere ser, her er det blitt skyet. Det er skyer foran månen, så det blir ikke noe særlig temperatur i dag. I gjengjeld så holder temperaturen seg oppe om natten på grunn av skyene, så det er jo ikke så kaldt nå som det var i går morges, for da var det jo en veldig kald. Jeg kan ikke kalle det fornøyelse å stå her og lage været. Jeg håper at det blir en spennende værblogg i dag også. Det var jo veldig bra i går. Så jeg håper at det fortsetter i dag også. Ha en riktig god søndag.
Stavanger, the most beautiful city. Stavanger by, det er ingen vits. Ta med deg kamera, film og blitz. Så kan du knipse i hytt og vin. Og fremkalle herlighet og hel. Og det som vil slå deg med den eneste gang, er at her voksen og bare betong. Alt er bygd av aminnelig tre, stryggen og pek. For det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Og vi skal bli stor, vi skal opp, og betongen vår vokse uten stopp. Og det kan du tro, tar et penger i, og i løpet av korte tid, skal vi ta alt koselig og hus og legge i grus. For her i Stavanger, her fikser vi alt, her har vi kontrollen, her tar vi det kalt. Vi liker ikke skryt, det alt for banalt. Men gi oss en sjans, vi tar oss betalt. Fra kvidaste strender til inn nørste fjord, små perler av øyer og frodige jord. Når kveld, sol og dale, står havet i brand. Det en del av Rogaland. Skarnet som våkner klokka fire, famler etter knappen på et iltert vekkehur. Snu meg mot veggen for å ta en druntelur, men tida er ingen som kan snu. Må på jobb i Oslo klokka sju, og det er mandag morgen blues. Lunker litt på kaffen, tar en pris med snus og nynner mandag morra blues. Kona smørte nista mi i går kveld før vi la oss. Hjembakt brød med gouda, ost og rester fra i går. Da vi satt og var familie ved søndagsmiddagen vår. Men tida er det ingen som kan snu. Stemplingsklokka tikker imot sju, og det er mandag morra blues. Mandag morra blues. Tømmer kaffekoppen, legger på en snus til mandag morra blues. Jeg titter inn til unga og tar veska under armen. Kona grynter morgna, slå av lyset når går. Sykler ned på veien hvor de andre gutta står. Kommer ikke bussen snart, mon tru? Alle skal på arbe klokka sju, og det er mandag morra blues. Mandag morra blues. Slår kraven opp mot været, sparker småstein, spytter snus og nynner mandag morra blues. Snart sitter vi og rister inn mot byen halvt i søvne. Mot en arbeidsplass med lenker vi mer aner enn forstår. Som gir oss lønn i påsen og som stjæler våre år. Til en dag sirena uler klokka sju. En annen står på plassen din og du kan glemme mandag morgen.
dricker kaffen, tar en snus och nynner mandag morra blues. Takk til Stein Ove Berg som beskrev hvordan det føltes i morges, kaldt og grått. Det fremdeles overskyet, men det kom en god del sol igjen, om bare å se der på skyggen på bilen. Ja, det lett å gå seg i vill i hva som har vært publisert og hva som ikke har vært publisert. Kamerainnstillinger også, sikkert med slow motion, så jo spesielt ut. Det første innslaget med Ole Olava skulle jo vært presentert for en evighet siden, så jeg beklager det. Men når jeg rydder på telefonen min i dag, så fant jeg det innslaget der. Jeg har slettet nesten 1500, altså 1500 filer nesten. Ifra telefonen min, og da oppdagte jeg dette innslaget fra Ole Olava som ikke har blitt publisert tidligere. Men det er hyggelig å se det nå også, og om noen har sendt værbidrag som kommer for sent fram til dagens kaffeblogg, så blir det jo publisert i historiene med en gang. Og så kommer det i morgendagens kaffeblogg. Nei, jeg sier kaffeblogg hele veien. Jeg mener selvfølgelig værblogg. Værbloggen på YouTube. Jeg vet ikke hvorfor jeg sier kaffeblogg. Jeg savner den ikke engang. Værbloggen på YouTube. Der er det. Ja. Hvis du ikke abonnerer, så bør du gjøre det. Og så bør du også klikke på den der med bjellen så du får varsler. Hvordan var det når Ole Olava sa det så morsomt en gang? Lik og subskrer. Ja, gjør gjerne det. Men nå skal vi avslutte. Når timen er slutt for denne gang, så de sang på Pernille. Uff, for et barnetv-program handler om det pedofile, Mester Nelson. Nei, nå skal vi avslutte med noe hyggelig musikk. Jeg vet ikke helt det noe, men det får dere jo snart høre. Og så får dere se temperaturprognosene fremover for de nærmeste dagene. Ha en riktig god mandag, alle mine venner, uansett hvilken plattform du ser på. Push the vaccine for the man. Vax lost.
If you don't have any art, you're pretty much lost. Some hand in hand, and some gathered together in bands. The bleeding hearts and the artists make their stand. And when they've given you their all, some stagger and fall. After all, it's not easy. Hard against some mad bugger's wall. If you don't have any art, you're pretty much lost.